Og så ble det dagens første avkjørsel da, i sanda, den står godt. Det er snurring, nesten, det er deg, ikke bare nesten, det er en snurring. Du skal få riktig fort, men han tar absolutt ikke starten. Det er det 10 minutter. Og så snurrer Tollesen! Da snurrer Tollesen! Hva blir det? Så blir det snurring! Nesten streit, bruker bowlingsblokken. Ja, når jeg skulle stå som konfirmant, hadde jeg nok ønsket meg en bilkrossbil, ja. Men det var lenge før bilkrossen var påtenkt, og så blir det en nesten snurring her. Og siden... Ja, der er godballet på femte. Og det var vel Roy... Er det Roy Beck oppe på tredje nå, da? Roy Beck... Utsom! Åh, nummer 10! Åh, her er det tett! Nei, opp i jordhavn! Og det er en kjempestart, det er Per Kristian Rustad. Kommer han først inn i svingen, det er boblene det handler om. Det er en sånn på tredje, så snurrer! Snurrer, ja, var det redding da? Og der er vi i gang, og det ser ut som det er sånn som 53, vært på vinnersporet. Her er det kål, og her blir det hopp og slett, og det skal være stå off-road. 45 Jan Lillegren under Farbrun, 55 Bjørn Ivar Haug gjennomgår Ringsaker, 54 Bjørn Magne Jodal, NMK, Rettland og Rettland. Her setter det Rettland opp i jordvallen. Som senior-debutant! Og så er det opp i jordhavet! Og så blir det en ordentlig snurring, og at Odin står! Rune Berntsen er en god medhjelper oppe nå. Preben Lommendal leder foran Marika Bralla og Rønningen, så har vi Ola Marie-Josef. Nå går folkemannen her, og da blir det sitt siste vei! Nei, vi har sandwich! Sandwich med ost og skinke! Aron Fredrik Tollesen, NMK Hamar, som har vært inne i alternativsporet! Der er vi i gang igjen! Så blir det snurring! 300 med oss! Farbrøm hitseier, 79 Terje Svensbergen, Farbrøm hitseier, 93 igjen, Ester, Hamar, og 78 Ester Lindrø, NMK Hamar med en fjerdeplass på Ester. Poeng! Vi kommer til oppdagen under Farbrun, og hit ser Kjetil Finstad under Farbrun. Og Finstad, han er da ute til vatterpokallen. Og oppe på andreplass da med... Her er det plass, en ledig da på en tredjeplass. Øystein Olsen, han har... Ja, da er det! Det er en kjønn av en fyr her, det har vært fra Jolland. Det har vi fått an at det var tegn. Asper Hermansen er på innerspor, i hvert fall, og går i tett! Thank you.
Nå er vi oppe her, og det er Tobing også på tredje plass.
Og det var Tommy Eng. Folk har sine riktig nå. Det er vel et par hundre igjen. Og det er Lattes. Den sitter ned med seg langt. Nå kommer det. Det er dramatikk her, Steffen Stustad er i topp! Nå er det godkjent! Og Benegård tar vel starten! Da setter vi opp, og nå roler vi av meg. Samme her på rådet midt opp i jorda den. Isakkjentet klopper. Men det er Benegård som har kommandoen. Foran Jørgen Pettersen, en varmrum. Disse har da skilt seg ut noe. Motorsport med seier i juniorklassen
billett til Langsfinalen. Gratulerer han foran en hardt kjempende Stenisaksen. Og Borsheim starter med Kjetil Finstad! Hente Solberg! Ha, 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 ha! Dette blir finalen! Og Frank Jemna på en annen plass! Frank Jemna, så blir det snurring! Det må vi gratulere med!